Og her, det vise senga. Det her gjør vi every morning. Ja. Because we are really, really freak. Yeah. Now I'm going for breakfast. Basis på morgenen. 10 minutter. Det er morgenen for økt. Wow. Impressive. I'm impressed. Let's go. That is stretching. Are you ready? Nydelig dag nok en gang. Ja, det er det faktisk, ja. Da må man shake it her. Og taska den er på. Som alltid burritoen. Er du klar for dagens langtur, Elise? Oh yes. Oh yes. It's gonna be a good day. Burritoen er på. Big burrito with very lots of food. Elise, første stopp. Mat må man ha. Ja, så da blir det fylle stopp. Vi syklet 4:44. Ja, med vi! Ferdig med det vart sammen han, hvis du vet hva, men det går fint. Og nå skal vi dusje og spise. Then some more food. And some more food over there as well. Now I'm going to look at Outcry. Hey, Vega. Hey.
Kjører jeg en cola her, Lise? Og det er Ricky.